President, EØS-avtalen gir oss tilgang til et marked på 500 millioner mennesker. Den gjør norsk økonomi sterkere, den trygger vår velferd, og den bidrar til at vi omstiller oss raskt. Vi er mange som bor i lokalsamfunn, hvor hjørnesteinsbedriften er avhengig av å få solgt sine varer og tjenester til et marked, eller som er avhengig av arbeidskraft utenfra. Alt dette får vi tilgang til gjennom EØS-avtalen. Senterpartiet har ofte tatt til ordet for å si opp EØS-avtalen, og de har i sitt budsjettforslag redusert overføringen til gjennomføring av EØS-avtalen med 1,4 milliarder. Så ser vi internasjonalt den uroen som er skapt rundt folkeavstemningen i Storbritannia om å melde seg ut av EU. Vi ser også den uroen som er internt i landet. Jeg lurer på hva slags S er det Senterpartiet har i ermet, som sier at det ikke skal bli de samme urolighetene her i Norge hvis man sier opp en avtale. Pål Lestad. President, jeg takker for spørsmålet, og det er jo et kjent spørsmål fra Høyres side. Senterpartiet er helt tydelig på at vi ønsker å erstatte EØS-avtalen med en alternativ. Et alternativ som er mindre politisk inngripende, men som sikrer våre handelspolitiske interesser. Og det er baksiden av EØS-avtalen som jeg skulle ønske at Høyre er interessert i å diskutere. For eksempel når en stadig blir pålagt å øke kvotene av import av landbruksvarer til Norge. Så det er ikke aktuelt å si opp EØS-avtalen uten at vi har et alternativ på plass. Så har Senterpartiet også stemt for en rekke frihandelsavtaler i Stortinget. De som vi mener vi kan stå inne for, ja, de stemmer vi for. De vi mener vi ikke kan stå inne for, de stemmer vi mot. Og så er jeg glad for at representanten nevner brexit, for det bekymrer meg at regjeringen har en så passiv holdning til det som skjer med brexit. Jeg mener at Norge burde være mer offensive, både på vegne av egne interesser og vårt gode naboland, Storbritannia.